semester, og du skal levere masteroppgaven din. Kanskje er du litt stressa, og fristen nærmer seg. Kanskje har du litt vanskelig for å tilegne praktisk informasjon, eller litt vanskelig for å lese. Fortøyel ikke. Her kommer all informasjon som du trenger om innlevering. På IMK så har vi en garantifrist for å få muntlig eksamen det semesteret du leverer. Du kan også levere oppgaven din etter fristen, men da har du ikke den garantien, så du må altså bestemme deg for hvor viktig er det for akkurat det å ha muntlig eksamen det semesteret du leverer. Dette går fint. Husk å puste. Nå er vi klar. Oppgaven din skal aller først leveres elektronisk i Duo. Oppgaven din skal også trykkes på Repro-sentralen, og det er i kjelleren på Akademikabygget. Du får noen eksemplarer selv, og IMK skal også ha noen. Til slutt forteller du oss at oppgaven din er levert. Nå kan du vente noen dager. Ta deg en velfortjent hvil. Ja, kanskje til og med en deilig kopp te. Når oppgaven din er ferdig trykka, så henter du den på Repro-sentralen og leverer den til oss på IMK. Du skal også levere noen skjemaer. Husk, du finner alt du trenger av informasjon på denne nettsiden. Og det var det. Dette kommer til å gå helt fint. Husk at mange har gjort det her før det, og har fått det til. Pust rolig, inn gjennom nesa og ut gjennom munnen, og vent på innkalling til muntlig eksamen. Lykke til!